min kanal. Hvis du ikke er subscriber, så velkommen til å subscribe. Velkommen til å trykke masse likes. I dag skal jeg på ride out med Streetbike Bergen. Det har jeg gjort noen ganger før. Hvor turen går, det vet vi ikke. De vil alle ut med hvor turen går. Så jeg bare møter opp på det møtestedet, så vi har avtale om nå klokken 3. Og så er det bare å kjøre med dem. Det kan bli moro. Det var litt optimistisk av meg å tro at jeg kunne ta igjen den gjengen. Nå står jeg på Fanafjellet, du ser de har vært her. Jeg var som sagt vitne til en trafikkulykke. Jeg har vært i politiavhør. Jeg skjønner at ikke 100 motorcykler kan stå og sperre av i tunnelen, men jeg var den eneste som var igjen med den som var skadet. Så prøvde jeg å kjøre i møtested i dag, siden jeg visste hvor de skulle, men det ble en kortvarig ride-out med meg, så det var litt kjedelig, men Det er jo litt sånn, når man kjører veldig mange sykler, og man kjører tett, så, og den ene bremser, så har det litt lett for å smelle, så sånn er det. Det går nok greit med vek.
politiet tog sig av där och jag prövade att ta igen gängen som sagt, men här är det helt dött. Helt dött. Så nu tror jag bara köra hem mig också, så får vi se. But that's the ride out. Ha det allesammans.